Hei, er du hjemme her på kjøkken? Nå filmer jeg. Ja, får du berette alt du har gjort her? Og steget ned til helvete, vet du. Nå skal vi vise alle de... Alle de som følger oss, skal vi vise nå veien opp til himmelen igjen. Fra steget ned til helvete opp til himmelen. Hei, pipi! Ja, jeg sier hei til Benjamin, du. Jo, sånn bor vi her nå. Og sånn bor du, Lola. Og sånn bor Beauty. Ja. Og sånn sover Bamse. Ui. Og Josse. Hei. Du finget. Så har vi vel alltid et levende lys her. To. Og en verdskarte. Med en stol. Og så bamsina. Her er bamsina min. Hva er de så fine? Hei på en hei. Set nu.